Vi er i Florida. Haha. Vi skal jakte på hai. Med Ivan Josa. Vi skal henge med en bounty hunter. Oh, so you got a badge and a vest and a gun? And a taser. Yep. A taser? Yep. Og vi skal selvfølgelig gjenforene Carl I Hagen med sin ukjente slektning. Oh yeah! Onkel Amerika, i kveld 20.30 på TV3.